Det var en gang Magnus Carlsen og Greta Thunberg som skulle ha forlovelsesfest. Etter festen skulle Greta sjekke om hun hadde alle verdisakene sine. Og ringen var stjålet. Ringen min stålen! Åh oh, nej, det ligger en dåd man i badkaret! Åh nej. Kong Carl Gustav, can you hear me? Tidligere denne kvelden skjedde mange mystiske hendelser. Det var en mægefølge, ja. Velkommen. Hej. Det var en mægefølge, hallo. Ja. Jeg skulle ønske Greta var single. Jeg bor med Hugo. Hei! Dette programmet sponses av... Hey mate, you can't score when you're hungry! Oi, oh, vel. Ja, det är bra, det är bra. Eat a Snickers. Alla som lyssnar på mig. Ringer mine stålene og det ligger en død mann i badkaret. Påstå. Åh nei, det ligner Monas hår. Håret mitt røyter for det en parikk. Jeg Bruce Jenner. Det var Yngmyg. Jeg heter Siv Jensen. So basically, I kind of care. Mitt navn er Paul Jefferson. Red Bull gives you wings. No sugar. Åh faen, det er Karin og Kamura. Sehlem va akhmar akhlar. Khamshal akhlar bra. Akhlar bra, sahlam aziz. Jeg heter Stjamlip. Her er Magnus Carlsen.